Ellen Henriette Syrke, berøringstur, Villa Stenersen. Videoarbeidet Berøringstur, Villa Stenersen, fokuserer på en blind mann som får en taktil omvisning på Villa Stenersen. En funkisvilla tegnet av Arne Korsmo, som nå i Nasjonalmuseets eie. Under turen erstattes synsunntrykk av berøring og duftunntrykk, og arkitekturen, interiøret og hagen utforskes med nesebor og fingertupper, mens en formidler fra Nasjonalmuseet beskriver hva hun ser. Syrkes film har vakre, følsomme og sanselige kvaliteter. Gjennom å observere den blinde mannens berøringer og reaksjoner, ser også vi verden rundt oss på et annet vis. Det taktile aspektet formidles på en slik måte at vi nærmest føler oss som en del av verket. Hvor følelsen av berøring overføres godt gjennom bildene. Verket utforsker forholdet mellom arkitektur, kultur og natur, og inviterer oss på et varmt og inkluderende vis til å reflektere over disse forbindelsene.